Det skal handle om medieøkonomi i en digital tidsalder. Altså hva som skjer med medieøkonomien når vi går fra å ha kun analoge medier til at mediene blir digitalisert. Også her så vil jeg jo anbefale at vi går i gang med huskelappen først. Tegne litt røde streker rundt. Får med oss at digitalisering av innholdsproduksjon, distribusjon og konsum, det endrer forretningsmodellene i medieindustrien. Altså digitalisering representerer en endring i modellene. Vi må gjøre ting på en annen måte enn før. Og denne endringen, den sliter mange mediebedrifter med å tilpasse seg. Mange mediebedrifter sliter med å tilpasse seg en ny økonomisk virkelighet, står det her. De må tenke nytt, rett og slett. Og situasjonen, oi, der tegnet jeg litt feil. Nå tegner jeg sånn at det går an å se. Og situasjonen, den er spesielt krevende for nyhetsmediene, siden markedet er lite villig til å betale for kvalitetsjournalistikk. Tenk dere selv hvordan dere synes det er helt greit å gå på nettaviser og så lese nyhetene der, men tenker ikke over at det skal man betale for, men så går man og kjøper en papiravis i butikken, så betaler man jo de 20 kronene det koster. Sånn at folk flest er ikke så villige til å betale for kvalitetsjournalistikk som er på nettet. Og det representerer jo en utfordring for mediebedriftene. Selvsagt, hvor skal da pengene komme fra når folk ikke vil betale for det, og når reklameinntektene kanskje ikke er like gode som på papir? I dette kapitlet her, eller i denne artikkelen her, skal vi altså se på at digitalisering, det skjer i alle ledd. Altså det skjer i produksjon, og det skjer i distribusjon. Sant? Og det har skjedd nå i løpet av et tiår, så det har skjedd fort. Og det gjør at organisasjoner som jobber med mediene har måttet omorganisere og endre seg kjapt. Og folk flest og store organisasjoner, de er kanskje ikke så raske til å endre seg, sånn at det å henge med i tiden er jo noe man alle snakker om. Og det å forandre på måten man jobber på har blitt helt sentralt. Det preger altså alle ledd i produksjonskjeden, fra innholdsproduksjon til hvordan man lagrer innholdet, til distribusjonene, men også til konsum. Altså hvordan forbruker vi det? Og dette her er det som utfordrer de tradisjonelle medieøkonomiske modellene som bygger på salg av eksemplarer, ikke sant? Sånn som trykte aviser, DVD-er og CD-plater. For i dag så konsumerer vi filmer og musikk via ulike strømmetjenester på nettet, og mange unge leser kun nettaviser. Så når mediebransjen beveger seg fra analog til digital distribusjon og konsum, så blir distribusjonskostnadene lavere. Og produsenten har da muligheten til å ta ut en større del av merverdien. Så her snakker man om kostnadsreduksjoner på 80-90%. Sånn at digitaliseringen forskyver altså kostnaden fra distribusjon, det blir billig, til produksjon av innhold. Og konsekvensen da er at mer innhold kan bli produsert og distribuert av flere tilbydere, og også av enkeltindivider. Altså, hvem som helst kan jo produsere innhold. Vi kan jo hvem som helst lage vår egen nyhetskanal, eller sin egen YouTube-kanal, podcast og så videre. Her sitter jeg og reproduserer innhold, eller jeg produserer nytt innhold basert på innhold som er lagt ut på NDLA. Og NDLA, det er finansiert via alle fylkeskommunene, altså over budsjettene til alle fylkeskommunene i Norge, unntatt Oslo og Akershus, de er ikke med på det. Så også innholdet som ligger på NDLA er jo betalt, altså noen har fått betalt for å lage det.
Samtidig så er det sånn at jeg får ikke ekstra betalt for å lage disse videoene. Jeg gjør det fordi at jeg tenker at dette er en effektiv måte for meg å undervise på. Men det er ikke noe jeg kan tjene penger på. Så mye av innholdsproduksjonen på nettet er jo også gjort av amatører. Altså her er jeg en amatør i den forstand at jeg elsker å formidle mediefaget. Og amatør betyr jo og en som elsker noe, altså amore, men som kanskje ikke er profesjonell. Samtidig er jeg vel kanskje profesjonell i og med at dette er faget mitt. Men mye innhold er jo da produsert av folk som ikke nødvendigvis får så godt betalt for det. Jeg kunne kanskje satt på reklame på YouTube-kanalen min nå, men jeg tenker at i og med at jeg lager innhold for den offentlige skole basert på noe som er finansiert av det offentlige, så blir det feil. Men det er noe min sak da. Men det er altså kostnadsreduksjonen som er knyttet til distribusjon, som er nede, mens produksjonen, altså innholdsproduksjonen, den koster, fordi også selv om jeg ikke tar betalt for denne her nå, så bruker jeg jo en viss mengde med tid på å lage dette her. Og også de som lager YouTube-videoer, enten fordi de synes det er gøy og så videre, de legger ned en god del tid i det arbeidet, og den tiden kan være penger, for å si det sånn. Man kunne brukt den tiden på å gjøre noe annet som man ville tjent penger på. Når vi kommer til effekten av digitaliseringen på produktet, så vil vi se at digitalisering og konvergens, og dette er et begrep, ordet konvergens, bør du lære deg. Det betyr sammensmelting av ulike medier. For eksempel at du har en telefon som også er et fotokamera. Og det gjør at mer innhold blir tilgjengelig og reduserer kontrollen over distribusjonssystemet. Og dette utfordrer tilbyderne som tidligere nærmest har hatt monopol på distribusjon av medieinnhold. Tenk dere hvordan avisene og NRK hadde monopol på å få distribuert innhold. Og mens nå er det jo mye friere, altså nå kan jo mange flere, så å si alle, distribuere innhold via nettet. Og da må man tilpasse seg en situasjon der brukeren av innholdet har fått en sterkere posisjon. Og så kommer det altså dette med at digitaliseringen bringer også nye tilbydere på banen. Det er billigere å produsere med lett tilgjengelig teknologi, ikke sant? Jeg gjør dette her med veldig enkel teknologi, lager disse videoene her. Og dette fører til økt kreativitet blant folk. Mottakerne går i økende grad selv inn i rollen som avsendere, og det vil jeg gjerne understreke. Altså forholdet mellom mottaker og avsender har endret seg, og mottakeren blir i større grad avsendere i dag enn det det har vært før. Og det fører også til at små land blir mindre avhengig av produksjonskapasitet i større land. Et eksempel, det er afrikansk film som nå finner stadig nye markeder. Så er det dette med kvalitetskontroll da. Det er jo sånn da at vi har utrolig mange hobbyfolk som er på folk da, som gjør ting på frivillig basis, på hobby, som produserer innhold av mer eller mindre høy kvalitet. For eksempel når jeg går gjennom disse videoene her, så er det produsert på den måten at jeg går rett på, jeg snakker meg rett gjennom. Jeg har så å si liten eller ingen postproduksjon, altså jeg har funnet en måte hvor jeg ikke bruker tid på å redigere etterpå. Kanskje, altså kvaliteten på en sånn video som dette her er ikke like god som for eksempel noe som blir sendt på TV eller på radio, fordi ja, jeg har litt, det er litt stopp og litt tenking, og jeg går tilbake og jeg gjør litt feil med dataen og så videre, sant? Dette med kvalitetskontrollen, det er egentlig ganske viktig. Noen ganger så har man den tankegangen med at godt nok er godt nok, sånn som nå tenker jeg at godt nok, det holder. Men selvfølgelig, jeg kunne
Hadde jeg hatt tid og ressurser, så hadde jeg brukt mer tid på å gjøre en video som dette her, også av en høyere kvalitet. Så poenget er at når mengden av ikke-redaksjonelle avsendere øker, så ser vi tydeligere verdien av den kvalitetskontrollen av innhold som de tradisjonelle mediene står for. Altså innholdet som vi finner på NRK, på TV 2, på Dagblad, VG, ikke minst. VG regnes jo som den beste. Aftenposten og Dagsavisen, og så videre, alle disse. Da ser vi at her i disse mediene så har man en kvalitetskontroll som ikke finnes blant amatørene. Samtidig så har vi det sånn at mottakerne også kan være med på å kvalitetskontrollere og videreformidle innholdet gjennom kommentarer og deling. Og denne kontrollfunksjonen er viktig i en ny økonomimodell. Altså det der at folk trykker på liker hvis de med og liksom sender det som er bra opp, og kommenterer og lar være å videresende ting som ikke er bra nok. Og den kontrollfunksjonen er altså viktig i en ny økonomimodell, fordi den skaper økt trafikk og kan tilføre da nytt innhold. Men samtidig så er det mange stemmer der ute, og ikke alle er det like verdt å lytte til. Selvfølgelig. Ja, så hvor fører da digitaliseringen oss hen? Digitaliseringen, den har gjort samfunnet vårt til et nettverkssamfunn. Og denne prosessen endrer både tradisjonelle sosiale relasjoner og rollen til tradisjonelle medier. 22. juli-hendelsen viste i all sin gru hvordan normer, verdier og meningsdannelse kan formes gjennom samspill mellom mennesker som aldri fysisk har møtt hverandre. Medieorganisasjoner som før satte dagsnorm for den allmenne debatten kan miste innflytelse på folk. Slike ting som magasiner, bøker, nyhetsbrev, lyd, film og så videre, som før var forbeholdt en liten elite i den analoge verden, vil trolig bli mer synlig i den digitale verden. Altså, internett er jo et stort arkiv. Det er jo så mye tilgjengelig. Når jeg var ung, så var det litt sånn at vi måtte gå på en Rilla platebar. Jeg vokste opp på Lillehammer, gikk vi på Rilla, og så kunne vi liksom høre på de nyeste platene der, og så kanskje kunne vi kjøpe det, men vi sto hang gjerne i disken der og hørte på plater. Men ofte så var ikke musikken tilgjengelig annet enn om vi fysisk gikk til platebutikken og prøvehørte plater, og all musikk ble ikke spilt på radio, for eksempel. Og det er jo helt annerledes enn i dag, hvor du kan ha Spotify og Vimp og YouTube, og musikken er tilgjengelig overalt. Så publikum har nå mye mer å velge mellom. Nasjonale og internasjonale nyheter og informasjon vil være allestedsnærværende og tilgjengelig på mange ulike plattformer, til liten eller ingen kostnad. Så det vi kan si er at digitaliseringen gir oss jo utrolig mye mer informasjon enn før. Samtidig så er det jo sånn at for nyhetsmediene så blir denne fremtiden veldig utfordrende. Det er veldig få som er uenige i at tilstrekkelig finansierte, uavhengige og mangfoldige nyhetsmedier, at det er et grunnleggende gode i et demokrati. At vi trenger å ha det for å kunne ha et demokrati. Men så er jo det vanskelig å få til gjennom digitaliseringen. Og derfor så pågår det en verdensomspennende debatt egentlig om hvordan kvalitetsjournalistikken skal overleve en heldigitalisert fremtid. Regionsavisa Fedrelandsvennen i Kristiansand er en prøveklut for en ny økonomisk modell for distribusjon av avisinnhold. Her så må avisas lesere betale for papiravisa for å få tilgang til alt innhold på nettavisa. Og det har så langt vist seg å være en lønnsom finansieringsmodell, så her tenker man at Fedrelandsvennen, det er en avis som prøver å finne en ny vei for å løse dette her. Og hvis vi tenker på nå, så har vi også VG Plus og Dagbladet Plus, hvor du kan ha sånn plussabonnement for å få tilgang til enkelte saker.
enkelte ting må du betale for. Ok, i tillegg til å lese denne teksten her, så vil jeg jo anbefale dere å bruke ressursene igjen. Radioprogrammet Kurer. Her har du en kar som heter professor Robert G. Picard, som er en av verdens ledende eksperter på medieøkonomi. Han blir intervjuet, og det han sier blir oversatt til norsk, så du trenger ikke frykte at ikke du forstår engelsk her. Og i tillegg så har vi Arne Kromsvik, som også er medieforsker, som snakker også om utfordringen med den nye medieøkonomien. Så her har du to kompetente karer som kan snakke litt om det. I tillegg så vil jeg jo anbefale dere å lese disse to eksemplene her. Kostnader ved analog avisproduksjon heter det her. Det er research, skriving, redigering og layout utgjør 10% av kostnadene. Innlegging i produksjonssystemer utgjør 15-20% av kostnadene, og trykking og distribusjon utgjør 60-70% av kostnadene. Mens her er det sånn at kostnader ved digital avisproduksjon er research, skriving, redigering og layout utgjør hoveddelen av kostnadene, mens elektronisk produksjon og distribusjon via internett og mobil utgjør en liten del av kostnadene, mindre enn 15%. Sånn sett så kan man jo spørre, ja, men hvis det er billigere, så vil jo det si at man har, altså hvis man bruker mindre til trykking og distribusjon, så får man jo da mer til å lage innhold. Og det er riktig. Men på grunn av at finansieringsmodellen er annerledes på digitale plattformer enn på analoge plattformer, så blir det ikke sånn.